en av de deiligste onsdagskveldene på lenge, sa Mal Pellegrino om kvelden i kveld. Er du enig i det, eller? Ja, det der var helt rått. Kanskje en av de deiligste stedene jeg har kjent noensinne. Vi har en tøff første gang, får ikke ting til, og ja, måten vi samlet oss, løftet oss, det er jeg utrolig stolt av. Nei, det ble bare utrolig bra til slutt. Hva er det som skjer? Altså, for meg så virker det som at Molde har ganske god kontroll i store deler av, siste halvdelen av, første gang i alle fall, men så går dere ut i 100 i andre gang, og du blant annet har et rai der, slår ut til Hugo Vettlesen, som begynner at 1-0-skåringen kommer tidlig i andre omgang. Hva er det som skjer mellom første og andre omgang der? Nei, vi har jo en liten alvorsprat i garderoben og bestemmer oss for å samle oss, presse litt annerledes, og ja, det fikk litt kjeft, eller rett og slett bare få opp intensiteten og trøkken, og jeg føler det som først og fremst gjorde forskjellen. Vi kommer ut og bare kjører over dem de første minuttene der, og få uttalingen da, så nei, det var egentlig bare at vi samlet oss som gruppe og bare kjørte på, så det er ikke noe hemmelig triks. Jeg skal ikke bruke så mye tid på å være kritisk til første omgangen da, på en kveld som det her, men er man litt preget i starten omgangen der, eller i første omgangen på liksom, at det er en stor kamp og en toppkamp, og at det er en vektig kamp for klubben, eller er det noe annet som er forklaringen på det? Nei, det synes jeg er vanskelig å si, men det er jo, vi får det ikke til første gang, det må vi være såpass ærlig på, og ja, vi sliter ordentlig en periode der, spesielt i slutten, men nei, jeg føler mer, vi må sette fokus på at vi klarer å samle oss, for at det var helt rått. Ja, vi får en dårlig opplevelse til å bli en ekstremt fin. Ja, glem første omgangen, andre omgangen er fantastisk, og en maktdemonstrasjon. Ulrik Saltnes sier at det er den beste omgangen Glimt har spilt i år i garderoben her, hører jeg. Så det sier jo litt om nivået på den kampen her. Ja, det var store ord, men det var i hvert fall utrolig, utrolig artig å være med på, det må jeg si. Det var, ja, det at vi løftet så mange hakk, det er utrolig sterkt. Og som forsvarsspiller er det deilig å holde nullen, vil jeg tro. Det er ikke mange lag som har gjort det på Aker stadion i år. Nei, vi har jo sluppet inn et mål i tre siste kampene, så det var skikkelig deilig å bare stenge mur i dag. Gratulerer med 3 poeng og en flott kamp. Tusen takk.